skal du ha. Og takk for at jeg fikk komme og snakke til hjertet av de som leverer alt det stoffet som jeg pusler med hver dag. Score! Det setter pris på. For produktdata og miljøet tar opp en seriøs andel av tiden min. Enten gjennom at jeg stiller krav om hva vi skal ha, eller at jeg får inn alt jeg har bedt om, om å sjekke ut at jo da, det her var det vi ba om, eller oi, det var ikke helt det vi ba om, hva gjør vi nå? Så kanskje har flere av oss hatt dialog om akkurat det fra før. For de som synes det er litt pass, så ber jeg om unnskyldning, og på vegne av min arbeidsgiver så sier jeg, sånn skal det være. Statsbygg, da, for de som ikke kjenner virksomheten så godt. Vi er jo en statlig aktør, det ligger i navnet, men det innebærer at ca. Hver tredje kvadratmeter som er i bruk av en statlig virksomhet i dette landet, den forvaltes av oss. Det er ikke et ubetydelig antall kvadratmeter, og heller ikke et ubetydelig antall bygg. Akkurat nå så er vi i ferd med å nærme oss 3 millioner kvadratmeter. De er fordelt på i størrelsesorden 2300 bygg, fordelt på igjen rundt 600 komplekser med flere bygg rundt om. Og nok over 150 av de er i utlandet i form av ambassader. Så vi har 5 sektorer med formålsbygg som vi holder på med. Innenfor justissektoren så er det alltid fra fengsel og politistasjoner til høyesterettsbygg. Kultur og departement, der har vi for eksempel da Nytt Nasjonalmuseum som jeg har vært miljørådgiver på. Vi har alle departementsbyggene, vi har regjeringskvartalet. På samfunn så har vi også for eksempel de kongelige eiendommene og en hel del den type formålsbygg. Vi har en drøss med universitetsbygg, campusområder, høgskolebygg. Og vi har konsulater, ambassader og residenser i utlandet. Så her er det stor spredning med og uten kulturminneforvaltning, og nytt og gammelt og i det hele tatt. Så da er det jo nok å ta i da, i Statsbygg. Skal jeg love dere. Virksomheten er delt inn i flere forskjellige organisasjonsenheter, naturlig nok. Byggeprosjektene, altså Nytt regjeringskvartal og Nasjonalmuseet, som jeg setter på, er naturlig nok i byggherreavdelingen. Men når de er ferdige, så overleverer jo vi de til eiendoms- og driftsavdelingen. Og da må jo de selvfølgelig ta over alt vi har av underlag og dokumentasjon og informasjon om hvilken krav vi har stilt og hvilken krav vi har klart å oppnå. Eller ikke. Så har vi en rådgivningsavdeling som forholder seg til våre kunder igjen, altså alle de statlige virksomhetene. Så når de har nye behov om økt areal, mindre areal, annerledes inndeling av bygg, tilpassning og så videre, da kommer de inn og må ta stilling til, skal vi transformere eksisterende bygg, skal vi kjøpe, skal vi selge, hva gjør vi med eiendomsmassen for å tilpasse oss kundene sine behov. Så det er litt av backdroppet og bakgrunnen for hva Statsbygg holder på med. Og så skal vi begynne å snakke litt mer konkret om miljø. For miljø, det handler jo om livssyklusperspektiv, tross alt. Og jeg er jo litt nerdet på byggeprosjekt, for det at det der jeg tilbringer mestparten av dagen min. Men det er jo sånn da, at det aller meste av det vi får inn, og som vi forvalter av informasjon, det får vi inn når vi bygger. Og det vi ikke har fått inn når vi bygger, da kan du se langt etter og kan ta beslutninger på grunnlag av å forvalte senere. Og det er både en god ting og en dårlig ting. På Nytt Nasjonalmuseum for eksempel, så har vi et FDV-innsamlingssystem som skal ta imot i størrelsesorden 40 til 50.000 informasjonspunkter. Og med det så mener et datafelt, eller et dokument, eller begge deler. Det kan være navnet på en leverandør, det kan være navnet på et produkt, det kan være hvor det produktet er hen i bygget, knyttet til en bygningsdel, og så videre. Det er en enorm informasjonsmengde som skal inn. Det kjenner dere selvfølgelig til, fordi at dere gir den informasjonen til våre kontraktsparter, entreprenørene. Og så tar man dette bygget i bruk da. Med de egenskapene det har, og med de dokumenterte egenskapene det har, og med de ikke dokumenterte egenskapene det har, så går det en stund, og så må man gjøre noen endringer. Når det kommer til vedlikehold og rehabilitering,
da har du allerede mistet en god del av den informasjonen som lå til grunn når du bygde. På den måten at, for eksempel, når vi får en ytelseserklæring på et byggevare i byggfasen, så er kravet at den skal inneholde minst en, men ikke nødvendigvis flere, av de vesentlige egenskapene den har. Så hvis vi har fått dokumentert færre enn alle vesentlige egenskaper til den byggevaren, da har vi et informasjonshøl når vi kommer til rehabilitering og vedlikehold. Og det skaper følgefeil og følgeproblemer og masse mer arbeid for oss. For eksempel i tilknytning til sirkulær økonomi, hvorvidt vi kan ombruke byggevarer på nytt, hvorvidt de byggevarene tilfredsstiller framtidige gjeldende krav, for eksempel i reviderte tekniske forskrifter, og så videre. Det kan gjelde alt fra påvirkning til inneklima, til mer sånn byggtekniske ting av typen energieffektivitet, bæreevne, og så videre. Men også helse- og miljøfarlige stoffer, som kanskje har kommet på en OBS-lista mye senere enn byggetidspunkt. Så da er det good times da, når man starter med 40-50 000 informasjonspunkter, og selv det er for lite til å ivareta hele informasjonsstrømmen gjennom levetiden til et bygg. Men sånn er det. Og jo lenger ut man kommer i levetiden til bygget, jo større er sjansen for at du har skiftet verktøy, altså data, software, programvare for å håndtere dokumentasjon. Du har kanskje arkivert og skiftet ut ting sånn at du ikke har tilgang på informasjon som du hadde før. Hvis det er riktig gammelt, så var det ikke engang innhentet informasjon som du trenger når du kommer til slutten av byggets levetid, og så videre. Så igjen, jo lenger ut i levetiden til bygget du kommer, jo mindre informasjon har du i forhold til det du skulle ønske var tilgjengelig. Så opp med handen, de av dere som har forholdt dere til byggevareforordninger i tilknytning til sirkulær økonomi til nå. Ja, ikke sant? Sånn er det på kontoret der jeg er også. Jeg fikk min første sånn snubletråd fra byggevareforordningen nå i sommer, da vi skulle rive eksisterende bygg på regjeringskvartalet. Og så var spørsmålet, hvor mye av det som er i eksisterende bygg klarer vi å omsette på et marked som sirkulær økonomi, sånn at det slipper å bli avfallshåndtert i stor grad, og at vi kan lære av det og overføre det til hele resten av bygningsporteføljen. Og jo, da var jo svaret da at i 2016 så gjorde vi en mulighetsstudie, og vi fant ut at ja, sånn 15-20 byggevare i ulik størrelse og omfang trodde vi skulle la seg ombruk. Alt fra helikopterdekket på taket, til ribbeveggene i gymsalen, til eikepanel i presserommet, til generator i kjelleren, til vaskeservanter, ikke sant? Alt mulig. Og så sa vi til vår kontraktspart at, vær så god, her har vi en mulighetsstudie. Vi vil at dere skal lage en ombruksplan for det her, og finne det markedet. Og så sa de, ja, men folkens, hvor er all FDV-dokumentasjonen deres? Det må jo vi ha for å kunne omsette det her i henhold til regelverk. Og da var det litt sånn at, nei, den har vi ikke sett. Og helt reelt, den hadde vi ikke sett, for regjeringskvartalet har jo den mørke fortid at det gikk av en bombe der. Så rett under der den gikk av var faktisk kontoret som inneholdt FDV-dokumentasjonen. Litt kjipt, men ikke urepresentativt for hvordan situasjonen ville være i et annet bygg. Vi har ikke nok dokumentasjon til å tilfredsstille det som er sirkulær økonomi behovet i andre enden. Og da blir neste spørsmål selvfølgelig. Men vet vi hvem som leverte det her? Ja, vi var jo satt opp på 80-tallet det her bygget da. Så vi begynte jo å snoke i navn på folk som har vært med, og de sa at jo, der mente de kom fra den leverandøren, og der mente de kom fra den leverandøren. Så begynte vi å nøste. Og da fant vi jo fort ut at det var jo akkurat de samme reglene og akkurat de samme produktunderlagene som gjaldt da, som nå. Så litt klarte vi å skrape sammen. Så inviterte vi et utvalg aktører på markedet til å komme og rekke opp handen og si at jo, vi tror at vi kan komme til å kjøpe noen av de her byggevarene fra dere.
Men så sier direktoratet for byggkvalitet, vi måtte jo prate litt med de og sjekke at vi hadde skjønt alt rett. De sier, ja, byggevare sin ytelse noe en ting, men byggevareforordningen den krever jo også at dere skal ha dokumentert produksjonskontroll. Å ja, opp med handen av de av dere som vet hvordan man dokumenterer produksjonskontroll i henhold til byggevareforordningen. Ja, det en finger her og et blikk der. Sånn var reaksjonen hos oss også. Og da måtte vi jo begynne å rekke litt opp i hva som skal til for at en byggeier kan dokumentere produksjonskontrollen i sitt bygg. Det er jo tross alt en regelverksordning det her som lagd for fabrikker av nye byggevarer. Og så sier direktoratet for byggkvalitet at nei, det vet ikke vi. Dere får spørre noen av kontrollorganene da, som har til jobb å sertifisere eller verifisere denne produksjonskontrollen. Og så tok vi sommerferie og satt sommerstudentene i Statsbygg på oppgaven og finne ut at dere, hvordan gjør vi det her? Og så kontaktet de alle de kontrollorganene og spørte, har dere noen gang resertifisert byggevare etter at de er bygd? Nei. Nei, det hadde de aldri gjort. Så dere skjønner, dette er en ny upløyd mark, men byggevareforordningen den kom i 2011, så man skulle tro at det var mulig å grave fram rutiner for hvordan man forvalter all den informasjonen som er samlet inn på et tidspunkt, eller som i det minste eksisterer som et kontrollunderlag mellom produsent og direktoratet for byggkvalitet. Så nå jobber vi jo både opp mot kontrollorganene, vi jobber internt hos oss selv for å finne ut hva er det vi trenger av rutiner som logger alt vi holder på med i byggenes levetid, sånn at vi kan gå god for at jo da, vi har også produksjonskontroll som bygg besitter i byggebransjen. Så her er det ikke akkurat et en-til-en-forhold gjennom byggeprosjekt, renovasjon, rehabilitering, ombygging, endring, til slutten av levetiden når vi kommer til riving og eventuelt ombruk. Sirkulærøkonomien er overhodet ikke sirkulær enda. Og regelverket er den største barrieren. Men, når det er sagt, noe fungerer jo da. Så vi får ta den tilbake igjen på litt sånn klapp oss selv på skuldra-nivå. Det er jo fortsatt sånn da at vi har jo tilgang til enorme mengder informasjon. Dere er de som kommer med de, og datavarehusene som har de, er de som er kilder for oss. Så når det anskaffes ting, så har vi sett at vi i våre systemer, vi ser at det finnes unike løpenummer i hver og en av de databasene, men vi vil heller ha en felles ordning. Så et tips der, Statsbygg kommer til å gå for det globale handelsløpenummerene, GTIN, som trekking av byggevarer og produkter fremover. Da tror vi kommer til å forenkle våres jobb med informasjonsforvaltning fremover. Men så har du jo det da, at mesteparten av den informasjonen vi henter ut av de her databasene, det er jo faktisk PDF-er, altså statisk informasjon. Og det er mye av den informasjonen som er helt kurant å håndtere sånn, men deler av den skulle vi gjerne hatt digitalisert. For når du har en portefølje på 2300 bygg, så vil du gjerne vite hvem av de byggene ligger best eller dårligst an på ytelse, på for eksempel miljø. Du vil gjerne vite hvor skal vi bruke midlene for oppgradering, hva slags oppgradering, kan vi gjøre det, hva vil det koste å gjennomføre det, og så videre. Og da holder det ikke lenger med PDF. Hos oss nemlig, så er det jo sånn at våre systemer de er rigget for å forvalte PDF. Det er tre navn på tre programvareverktøy som tar imot PDF-er hos oss når vi samler inn FTV-dokumentasjon. Og der legges det inn, og legges det inn, og legges det inn. Og noen ser på de kanskje en gang, og så går de i en skuff, og så blir de glemt. Helt til vi kommer på slutten av levetiden, og noen spør, du, jeg lurer på nivået på kvaliteten av prekk, prekk, prekk. Og så må man begynne å lete i alle de her dokumentene.
Så Tida og PIMS 365, det bygger prosjektene i Statsbygg sine arkivverktøy for innsamling av FTV. Mens Product Exchange, det er en nettportal der vi lagrer all sikkerhetsdatablad og informasjon om helse- og miljøfarlige stoffer. De systemene snakker ikke sammen i det hele tatt. Så man må manuelt gå inn i et stoffkartotek, laste ned en PDF, og så laste opp igjen i de arkivverktøyene som vi har. Fryktelig upraktisk. Og veldig upraktisk når du kommer til det tidspunktet at du skal rive ut et eller annet, og sanere et eller annet, og avfallshåndtere, i hvert fall farlig avfall i et bygg. For da er jo spørsmålet, hvor hen er de produktene som er farlig avfall? Du finner en database som sier at ja, stoffkartoteket inneholder følgende A, B og C som er farlig avfall. Men da stopper det. For vi har ikke et arkivsystem som sier at jo, det stoffet det har vi brukt i andre etasje på alle rommene, eller i rom X og Y. Filleren. Og da er du tilbake igjen til manuell informasjonshåndtering. I drift i Statsbygg så har de to andre verktøy. Et verktøy som heter SESAM, som sier noe om arbeidsordre for vedlikeholdsarbeid. Og EK Online, som er et annet stoffkartotek. De snakker heller ikke sammen. Og de snakker ikke sammen med de verktøyene som vi har brukt på byggeprosjektene. Så allerede her så har vi mistet informasjonen som på et tidspunkt har sittet i førstehåndshukommelsen hos folk. Og vi har et problem når vi skal ha storskala forvaltning av den informasjonen, enten på byggnivå eller på porteføljenivå. Hvis vi er heldige, så har vi noen pilotprosjekter som knytter noen av de der dokumentene eller den informasjonen inn i en BIM-modell, altså en tredimensional geometrisk bygningsmodell, men ikke alle. Og for sikkerhets skyld så modellerer man ikke alle deler av et bygg, ikke alle enkeltprodukter som skal inn i en konstruksjon. Så heller ikke der har vi 100% kontroll på all informasjon som vi forvalter. Så det er derfor man har sånne som meg da, på heltid. Sånne som får i oppgave å finne ut, du Elin, jeg lurer på, hvor ligger denne informasjonen her? Og er denne informasjonen her i henhold til de kravene vi har satt? Eller, du Elin, hvor mye strengere krav skal vi sette nå enn? Og så må man begynne å lete og sammenligne og kjøre trendanalyse og tjohei. Så utfordringen er jo helt åpenbar. Det er enormt mange manuelle arbeidsoppgaver for å få kontroll og full oversikt over all miljøinformasjon. Det begynner veldig bra med at man har den kontrollen og den informasjonen på produktnivå. Men jo mer man aggregerer det her opp på byggnivå, og jo mer tid som går ifra at noen har tatt imot det til neste man trenger å se i det, jo mer begynner det her å bli fragmentert og smuldre opp. Men det er jo samtidig også en mulighet, er det ikke det? For alle dere som sitter ute og hører på med klag og syt over at det er så vanskelig, så tenker jeg at da er den åpenbare løsningen med at jo, men hør nå her, det her kan vi jo digitalisere. Vi setter jo på alle de her enkelte informasjonspunktene som forsvinner i PDF-en i mange forskjellige arkivskuffer. Og hadde man hatt både en leverandørkjede og en bestiller i andre enden som kunne håndtere alt det digitalt, da hadde jo verden vært fantastisk, eller hur? Synes i hvert fall det. For når det er sånn da at den informasjonen du får inn når du starter, ikke er nøyaktig den samme som den informasjonen du trenger når du slutter å forvalte et bygg. Da må du begynne å bygge bru imellom de to. Da må du vite både hele kravsettet til et produkt sin ytelseserklæring. Og du må vite hvor mange av de egenskapene den ytelseserklæringen dekker, sånn at du kan ha en gap-analyse på hva er gjenstående egenskaper som du på et tidspunkt trenger å ha kontroll over 50 år, 60 år, 100 år frem i tid. Og kanskje har da de kravsettene, de harmoniserte standardene, de tekniske spesifikasjonene endret seg på den tida. Og da må du jo kan sammenligne kravsettene i tillegg til at du begynner å sammenligne hva er det vi faktisk har dokumentasjon på. Og for oss da, som er nødt til å komme opp med
kvalitetssikringssystemer som sier noe om produksjonskontroll for produsent, så er jo vi nødt til å komme til dere og spørre, «Hei, hvordan gjør dere det her? Vi trenger hjelp!» Dette er en tabell som er hentet fra byggevareforordningen. Den sier noe om at byggevare deles inn i 5 systemklasser. Denne ble jeg kjent med nå i sommer når vi begynte å snubble med alle byggevarene på regjeringskvartalet. Og det spredde seg som ild i tørt grass at «Oi, det har vi ikke på regjeringskvartalet. Har vi det på noen andre prosjekt? Har vi den oversikten?» over hva slags byggevare som tilhører hva slags systemklasse. Og i neste rekke vet vi hvilken dokumentasjon vi har for alle de byggevarene i alle de systemklassene. Og igjen, vi brukte sommerstudentene. Jeg mener, ærlig talt, noe må jo de her unge fremadstormene holde på med i løpet av sommeren sin. Så vi ga de full tilgang til Nytt Nasjonalmuseum sin FDV-database, og så sa vi, forestill dere at dere skal rive Nasjonalmuseet i sommer. Og dere får i oppgave å omsette så mye av Nasjonalmuseet som dere klarer å få til. Ta en sjekk i FDV-databasen og kom tilbake til oss og fortell oss hvor stor andel av det vi har bygd har vi dokumentert så godt nå at det tilfredsstiller kravene til dokumentasjon i byggevareforordningen når vi skal omsette dem på nytt. Glad og fornøyd, så jeg gikk tilbake igjen på kontoret mitt og tenkte at ja, da har de noe å holde på med de neste 6 vekene. Og da var det nøyaktig 2,5 timer før den ene studenten kom tilbake og sa at du, Elin, svaret er 0. Ah, shit, ass! Hvis svaret er 0 på at vi ikke har den dokumentasjonen vi trenger for å få til sirkulær økonomi, da skal jeg spå her og nå hva neste 10, 20 og 30 års kull av miljørådgivere kommer til å holde på med i byggebransjen. Og det er å tette de informasjonshølene i alle de systemklassene for byggevare. Så der har dere fått en nisjeutfordring, alle dere som sitter i salen som er produsenter. Dette kommer vi til å prate mer om. Så når vi kommer da så langt at 10 år, 15 år, 30 år frem i tiden, at nytt regjeringskvartal er ferdig, og kanskje de første brukerne begynte å mase om at «Nei, vi vil ha en endring av» og alt sånt. Så kommer spørsmålene opp med at «Du, Elin, hvordan fugemasse er det som er mellom det, gulvbelegget og veggen? Hvordan helse- og miljøfarlige stoffer er eventuelt i den?» Da er det ikke nok at jeg vet at vi har kjørt filter på A20-listen i Bream, og at det er ok i stoffkartoteket. Det er ikke nok at jeg vet at da ligger det et sikkerhetsdatablad, hvis situasjonen er at det sikkerhetsdatabladet det er ikke kvalitetssikret av for eksempel kobilder. Vi vet ikke om det er korrekt eller tilstrekkelig informasjon der. Så vi har massevis av sånne spørsmål som vi er nødt til å finne ut av. Og det hadde jo vært fint å finne det ut første gangen, når vi håndterer de dokumentene for aller første gang. Eller man kan spørre, du Elin, kan vi ombruke de knottene på det gulvet som er tilrettelagt for universell utforming? Og så kan jeg si at ja, det kan vi. For jeg vet at det limet som de er festet med, det inneholder ikke helse- og miljøfarlige stoffer. Eller jeg vet at, jo, der har vi all dokumentasjon som skal til for å gi deg fra oss og bruke de på nytt, uten noe mer etter dokumentasjon. Og det er sånne spørsmål som er helt reelle i en drifts- og vedlikeholdssituasjon. Eller når noen spør, Dølin, skal vi rive 2 etasjer av dette bygget og bygge 4 nye, eller skal vi rive hele skiten og sette opp et nytt, eller hva gjør vi? Så kan jeg si at jo. Utifra det vi har av dokumentasjon, så er min anbefaling at på etasje X, Y og Z, der har vi god nok dokumentasjon til å fortsatt forvalte dette bygget. Mens på etasje over der, Jan, der er vi ute og kjører. Den burde vi kanskje gjøre noe med. Så det er både stor og liten skala på de spørsmålene her. Så da må vi jo samarbeide, alle dere i salen og vi i Statsbygg, sånn at vi får all den informasjonen som er nødvendig, at vi har en plass å gjøre av den informasjonen, som gjør at når vi kommer til slutten av levetiden til et bygg, så er vi ikke på slutten av levetiden til byggevarene.
Vi må være der at vi får det her til å gå i sirkel. Så derfor så tenker jeg at vi møtes nok igjen og skal snakke om hvordan går vi inn fra en verden som er PDF-basert til en verden som er digitalisert. Og de samtalene de må vi begynne med ganske snart, for vi har dårlig tid. Takk for meg. Elin, tusen takk for et veldig engasjerende og friskt nordnorsk innlegg om utfordringer innenfor miljødokumentasjon og Statsbygg. Tusen takk, og her litt til hjemveien. Takk for det. Takk igjen.